Jeg heter Frank Halvorsen, er 65 år, snart 66, og har vært journalist i 35 år. Jeg har drevet med laksefiske, jeg har vært fotballtrener, blant annet med Isak Ole Hætta fra Kautokeino, og så har vi holdt på mye med det her med journalistikk. Jeg er utfordret på å snakke litt om laksefiske, og da snakker jeg om laksefiske i elv. Jeg begynte som, det var vel egentlig 14-15-åring med laksefiske i 74, fordi at jeg hadde fått konfirmasjonspenger, 1500 kroner husker jeg, og det kjøpte jeg fiskestang for. I Altaelva så fisker vi helst ikke med haspel, men jeg kjøpte meg en haspelsnell. Men den ble byttet ut året etter med en ambassadør 6000. Og hvis jeg tar for mye feil, så kan det hende at den ligger på lensmannskontoret her i Alta, den der, for at jeg drev nemlig litt med kyfisking. Men jeg kan begynne med å fortelle at jeg fikk min første laks i 1975. Jeg og en kamerat, jeg bor bare ca. 1 kilometer fra elva, så vi var der omtrent på hjemplassen min, det vi kalte for Tippen før i tida. Verdens beste fiskeplass i 1975. Det var kun forbygninger i Øvre Alta som var kanskje hakket bedre, men ikke mye. Et bittelite hakk. Jeg og kompisen for dit, det var utrolig mye laks i Altaelva i 75, så jeg har fått en sånn der ekstra boost på det der, i og med at det ble tatt 35 tonn laks i Altaelva på stang i 1975, men jeg tror det ble tatt dobbelt så mye, for det var så mye kyfiskelaks som man fikk i den tida. Vi for til Tippen, jeg og kompisen, kastet litt med stang der, ramlet opp på en 10 kilos laks. Den kom på land. Vi var så kry at vi syklet hjem. Jeg husker jeg hadde hvit t-skjorta på meg. Det er jo helt uhørt egentlig i dag. Hvit t-skjorta på når man fisker laks. Laksen ser deg jo da. Men vi fikk i hvert fall en laksen, syklet hjem. Jeg husker jeg hadde den over ryggen i et tau på sykkelen. Og det vet vel alle som har fisket, at en laks den slutter ikke å bløre på flekken. Så jeg var helt blodet ned over nakken, nedover mot buksa, fordi at laksen den rann blod ifra den. Det var min innledning til laksefiske, altså 1974-1975, min første laks. Men så var det jo sånn i den tida der, det var ikke så lett å få lov å fiske, fordi at det var mye utlendinger. Elva var ikke sånn som den er i dag, hvor vi har store rettigheter i forhold til da. Så det endte med at vi kyfisket en del, for at vi fikk 75 kroner per kilo laks. 75 kroner per kilo laks. Så kan du begynne å regne det om i dagens verdier. Så en laks som vi fikk, kanskje en tusenlapp for. I dag hadde det vært flere titalls tusen, bare så dere er klar over det. Så derfor så var det mange som kyfisket i elva i den tida. Og vi var en liten gjeng som brukte å kyfiske. Vi var i Nedskjæra, vi var i Dætsika, alt ettersom hva som høvde, hvor de her utlendingene var akkurat da. Vi kyfisket etter 4:00 om morgenen. For 4:00 om morgenen så dro de her utlendingene, de dro på sine hytter, som Ali hadde i Stengelsen, Sandia. Og da var det nå en gang sånn at når klokka ble 4, så var det liksom fritt frem til et visst nivå. Og jeg overtråkket det der nivået i 1978. Juli måned, tatt i kyfisking av en politimann fra Fredrikstad med en svær politihund, og vaktsjefen i Altaelva, som jeg ikke skal nevne så mye navn på, men det var noe Osvald Møllenes i hvert fall. Og de tok meg den gangen der. Meg og 3 kompiser, men det var kun 2 som ble tatt. Han andre karen, eller den tredje karen, han klarte å stikke av. Det de gjør da når de tar folk i kyfisking på den tida, de tar utstyret fra det. Jeg mistet min stang, og så ble jeg anmeldt. 500 kroner i bot, 5 års utestengelse var det den gangen. 1978. Det som var litt sånn spesielt da, det var det at jeg følte meg litt sånn urettferdig behandlet, fordi at jeg stod nemlig ikke og fisket da de tok meg. Dætsika. Jeg satt liksom litt opp i bakken, men jeg var på kyfisketur, men akkurat da jeg ble tatt, så kyfisket jeg ikke. Og det konfronterte jeg Ali med x antall ganger. Den høsten der og vinteren som kom. Så jeg slapp, jeg betalte en 500-lappen i boten, stanga, og det forsvant. Men jeg slapp å sone i 5 år, altså 5 års utestengelse. Det slapp jeg unna. Så jeg har aldri vært utestengt fra elva, hvis det går an å smile over det da.
Men jeg fant I hvert fall ut at I 78, da jeg ble tatt, at det her kan ikke fortsette. Jeg var for glad I å fiske til å bli utestengt fra elva. Så dagen etter at jeg var tatt, så dro jeg på en kyfisketur til. Og det var den siste. Da holdt jeg å bli tatt på nytt. Dagen etter for vi til Jorra. Så sitter vi oppe på en liten knaus som akkurat opp med elva der. Vi satt og ventet på at utlendingene skulle bli ferdige å fiske, så vi kunne liksom få rådet rett over elva, hvis det går an å si. Og da ser vi den samme politimannen med hund komme rundt den bakken, den knausen der hvor vi satt. Og da stakk jeg derifra, jeg og kompisen. Og siden har jeg ikke kyfisket. Så Altaelva har betydd kolossalt mye for meg. Per I dag, de siste årene, så det jeg som har hatt direkte sending fra laksekorttrekkinga, sammen med Ali I et samarbeid, og det jo gjennom Altaposten da. Så laksefisk har betydd utrolig mye for meg. Jeg og kona min, vi har vært gift I 45 år. De første 40 årene, så var vi aldri på sommerferie I juli måned, for da var det fisking I elva. Så hadde vi et døgn, for eksempel den 12. juli, så ble det ofte sånn at kanskje vi hadde neste døgn igjen den 20. juli. Og da var det jo sånn at vi nødte ikke å reise på ferie I 5 dager. Så det endte med at vi tok sydentur I mai eller I september, men aldri om sommeren. Men de senere år så har jeg endret litt på det der, og jeg har latt hun få litt sånn første prioritet. Hun tar fellesferie, og da kan det hende vi færre oss en tur en eller annen plass. Så Altaelva, vi snakker ofte om lakseenker. Min kone, hun en sånn typisk lakseenke. Hun var litt med på 70-begynnelsen av 80-tallet. Skulle vi opp I elva, så ble hun kanskje med. Men nei, hun var ikke så interessert I det. Men hun har fått sin første laks hun også. Det var kanskje midt på 80-tallet. Og da fikk hun en laks I Battagorva. Jeg mistet først en, og så fikk hun en. Og det det eneste hun har fått. Så jeg tror hun har et godt minne med den, hun også. Men hun var en typisk lakseenke. Det ble litt vanskelig de senere år å få døgn I Altaelva. 4000 påmeldte til trekninger på 700 kort. Sier seg selv at det vanskelig. Og det sier seg selv at det mange gamle laksefiskere som litt fortvilt over at de får ikke lov å fiske. Men så har du jo det her, det godt å ha gode kamerater. Det jo det som berger veldig mange laksefiskere I elva, det at du har en god kamerat. Mens det sånn andre plasser, så kan du liksom kjøpe et kort og fiske, kanskje I kø sammen med mange andre. Men I Altaelva så det eksklusivt fiske. Det vil si det sånn at får du et døgn I Granstrømmen den 23. juli, så det ikke noen andre der. Det du og dine. En stang I elva, det kan være 4, 5, 6, 7 laksefiskere på plassen, men det kun en som får lov å fiske samtidig. Og han må være fra Alta Loppa eller Kautokeino. Og jeg litt glad for det der med at Loppa og Kautokeino også får være med, for at I Kautokeino så det vanvittig mye laksefiskere som liker det her. Jeg snakker med dem hver eneste sommer de kommer ned fra Kauto for å fiske et 3-døgnskort eller et døgn eller sånt, og det synes jeg veldig, veldig flott. Det ville kanskje vært litt sånn uhørt hvis Alta alene skulle fiske I en elv som kommer fra Kautokeino og nedover. Så det tror jeg nok at vi skal være glad for. Som sagt så har jo Altaelva betydd kjempemye. Og det vil det nok gjøre fremover også. Det eneste abre, synes jeg, I dag, det at det vanskelig å få døgn, og så et lite til. Det jækla mye arbeid å smøre den elvebåten hvert år. Det en flasse I smorninga, du pusser litt grann. Det vel en 5, 6, 7, 8, 9 år siden, så pusser jeg ned hele båten ifra svart til nesten trækvit. Og I dag, noen år etterpå, så det nesten like svart igjen. Så for å si det sånn, jeg holdt på I, jeg vet ikke, 4 måneder, hele vinteren, og holdt på med det der til våren, og så sitter vi der nå likedan med en svart båt, så anbefales ikke, for å si det sånn. Jeg tenker også på det her med mange andre elver. Namsen, Gaula, sånn. Der det privat rett som gjelder. Har du et jordstykke som går inn til en elv, så det du som bestemmer hvem skal fiske der. Du får pengene. I Alta det mye mer som folkefiske. Det gratis, eller det koster en 50-100 lapp for sankthans fra 1. juni. Etter det så koster et døgn 1900 kroner, sånn cirka da.
eksklusivitet. Det kommer ikke andre folk og slenger. Jeg var en gang i Gjesjokka og fisket. For artighets skyld. Hadde ikke kort i Altaelva da. Så kjørte jeg til Gjesjokka. Søsteren min og svigerbroren min bodde i Karasjokka akkurat da. Så tok jeg yngstedatteren min med. Og jeg for og fisket i elva mens hun var hos dem. Så står jeg der, så får jeg en laks fast i Asebakte. Og det som da skjer, det er jo det at jeg mister den laksen rett før jeg skal ta den på land, og gjør ikke noe av det. Og så skal jeg gå på nytt igjen, så kommer det en kar kjørende i en liten båt, ut av de her Karasjok-Tana-båtene. Og han stopper utenfor meg der, så jeg stod og fisket med flua. Så sier han at jeg måtte gå vekk derifra. Ja, jeg sier, hvorfor det? Ja, jeg skal ro her, sa han. Han var kommet lenge etter meg, så det var han. Men du diskuterer ikke, synes ikke jeg, med lokalbefolkningen, fordi at det kan hende at det er noen uskrevne regler som ja, folk bør følge. Så jeg trekte meg tilbake, og så for jeg til Anarjokka. Jeg kjørte til grensa, så kjørte jeg litt oppover i Anarjokka, så fant jeg en jækla fin plass. Dette var dagen etter. Jeg stekte meg en pølse på land der. Og det som da skjer, det er jo det at når klokka begynner å nærme seg 6, tenkte jeg, stakkar, her var det fint. Jeg var helt alene der og hadde spist en god gildepølse. Og hva som skjer da? 2 minutter på 6, da kommer det en hel gjeng med finlendere fra andre siden. Og dundrer de der slukene og wobblerne akkurat der hvor jeg skulle fiske med flua. Det var første gang jeg var i Anarjokka, og det var siste gang jeg var i Anarjokka. Så jeg vet ikke hva slags regler og sånt som er i de andre elver, men jeg vet i hvert fall at det vi har i Altaelva, det er ganske spesielt. Eksklusivitet. Det er jo det vi er på jakt etter når vi fisker.